Josephs. Trives i denne posisjonen her, Troy Josephs. Åh, han stortrives i denne posisjonen, Troy Josephs. Og gjør som han gjorde på fredag, sende Storhamar i føringen. Løsa Stul. Anders Bastiansen. Får den motsatt til Granholm. Han har et bra skuddmark, må han gå på returen. Prøver å legge den ut igjen. Der kommer muligheten! Og der kommer utligningen for Fritz! Det var Gareth Thompson som omsider treffer mål igjen. Ny utvisning. Og ny mulighet for Granholm. Den stor, den enorm! Og hvor pucken nå? Den fri! Ut til Viktor Bjørkholm, som setter 2-1 for Frisk! Skåringen en faktor, men Granholm får antageligvis 10 minutter for dårlig oppførsel. Markus Gustafsson får den motsatt ut til Matt Monegal. Så er det Gustafsson som prøver skuddet, og han feier den i krysset, Hampus Gustafsson! Av alle! Og du kan snakke om ketchup-effekt på powerplay også, Bjørn. To kjappe i overtall. Dahlstrøm. Og det redusering! Robin Dahlstrøm! Så får de endelig hull på byllen! Ja, ble straffet til slutt. Frisk Asker får bare kaste puck. Ender med en dropp i zonen nok en gang. Irving. Gjør Gareth Thompson en veldig god jobb i forsikring av Davis. Spretter den pucken opp fra køllebladet til Svensson. Og så det Hampus Gustafsson! Tidligere Storhamar-spilleren som setter den fjerde, og med det langt på vei avgjør denne matchen i hvert fall. Østlund har forlatt Fure. Og der er kampen over. GH borte på Patrick Thoresen etter kampslutt. Ja, Hampus Gustafsson, gratulerer med seier i denne matchen. Hvordan var det å være tilbake på isen? Jo, det var kjempedeilig. Det var veldig tufft å miste kampen der, men vi kom tilbake her nå og fikk en vinst på hjemmeplan 1-1, og vi kjør videre. Jeg husker etter kvartfinaleseier mot Lillehammer, så snakket du om at det var et lite hat mot Lillehammer. Du har vel ikke samme følelse på Storhamar, fortsatt mange venner der? Nei, vi er ikke venner på isen, absolutt ikke. Det er full krig der ute, og når man... Nei, nå er jeg tyst innan jeg sa noe dumt, men ikke venner på isen, nei. Men utenfor kanskje, hva gjør dette her med lagmoralen nå inn mot neste match, Hampus? Nei, men det er jo kjempeviktig at vi vet at vi kan slå dem og ikke få 2-0 i match for direkte, utan nå står det 1-1, og så skal vi forsøke å vinne på bortaplan overmorgen. Lykke til med det, Hampus. Takk. Det var Hampus Gustafsson.